Ska vi se vem vinnaren är nu? Ja. Vinnaren av MGPjr 2012 är Martinus och Martinus! Gratulerer! Kom hit da! Kom! Ok, guttene mine. Dere har vunnet MGPjr 2012. Hvordan føles det? Dritbra! Jeg tror absolutt alle her, alle de som ser på, har lyst til å høre dere synge en gang til. Er dere klare for det? Ja! Ok, gå, gjør dere klare! Løp! Løp inn, så får du den i. To dråper vann. De ble født samtidig, og de er fra Trofors. De er 10 år gamle, og lurer læreren innimellom. Og hvis de skal på date med noen kjærester, så lurer de jaggu dem også. Det er altså veldig mange som ikke ser helt forskjell på dem. Men mer enn alt så er de to godklumper. Hver morgen så kommer de og møter oss med klemmer. Hei, Tudji! Hei, Margrethe! Og så gir de oss verdens største klem. Og ikke minst komplimenter. De passer på at de har noen komplimenter til alle de møter. Og de er virkelig, de har prøvd å lure oss. Men dessverre, Markus og Martinus, vi har lært oss å kjenne dere igjen. For dere har hver deres personlighet tross alt. Det er jo to mennesker. Men mer enn alt har blitt veldig glødere, og jeg tror ingen mer verdig vinner kunne kåres i dag. Helt enig. Så nå håper jeg at alle dere som har brukt lørdagskvelden deres på oss, har kost dere hjemme i stua, kanskje med litt popcorn og godteri. Og alle dere her, dette fantastiske publikummet! Yeah! Virkelig at dere nå tar imot vinnerne av Melodi Grand Prix Junior 2012, Markus og Martinus!
slutt! Vi takker de 10 fantastiske finalistene. Vi ses igjen neste år. Ha det!